Er du glad for musik? Har du lyst til å lære å spille trommer? Har du lyst til å lære å spille gitar? Har du lyst til å lære å spille elgitar? Har du lyst til å skrive en sang til noen du kjenner? Så kom til KFØY Musikk i Klubb Velhøy.